Nå er jeg ikke helt enig, jeg tror det. Så flink du var! Herregud! Ja. Så flink du var! Jeg ser deg! Kan du dra da? Oi, for kjenner du kan dra da. Ja, for kjenner du kan dra. Du kunne det i sted, i hvert fall. Ja, det ble kanskje litt tett på deg. Nei, ikke tett. Dette er ikke det vanskelig ut. Ja. Det er så flink, altså.